Altså, først kom boken. Så kom barnetimen. Nå kommer han endelig på kino. Jeg heter Knerten, jeg. Ja, lillebror, jeg har jo gledet oss kjempelenge til å komme på kino. Det har blitt en morsom film og en spennende film. Jeg kommer, Knerten! Knerten, det er meg! Ja, ikke for å skryte, men det har blitt en film for hele familien. Knerten kommer på kino til høsten. Jeg står!